Jeg må gå tidlig på onsdag. Da har vi endelig kommet etter Smøgen. Vi har vært innom Goldfish og Robert og det har fikset noen småting i dag og kommet ned her. Vi har jo noen minner fra i fjor. Ja, det var egentlig veldig dårlige minner, og det er faktisk noe som jeg har tenkt mye på, for du merker det at det er ikke en god følelse det som skjedde i fjor når vi lå ute her med 2 meter bølger og vi så at motorrommet var fullt i vann, men alle svedde med oss, både Geiren og Jørn og Erl og Ronny og alle sammen. Det var egentlig jævlig tøft, for alle holdt roen, og vi var ombord, og jeg så jo det vannet steg og steg og tenkte at ja, da er det. Så jeg sa til Ronny, finn en strand, kjør opp på den. Men det gikk jævlig greit, for alle holdt roen og gjorde tingene sine. Så jeg tror egentlig i år at vi har sett gjennom mange tusen timer med video, i hvert fall en time, og sett der og funnet ut i år har vi gjort litt endringer. Vi har slettet alle appene fra Porsche og AMG med ekstra utstyr, så Ronny følger med på det som skjer i sjøen. Han var jo for øvrig navigatør på Helge Ingstad, som det er ingen som har hørt om den da, etterpå, og da skjønte vi det. Så i år er vi bedre forberedt, og vi følger med, og ja, så vi er heldige. Du det samme, men du har byttet litt på appen her? Ja, appen er tatt vekk fra det som vi driver navigasjon, så vi har ikke det ekstra utstyr fra Porsche og AMG, så nå tror vi skal følge med på det som skjer fremfor båten, og vi skal ikke treffe noe. Men vi er heldige også i år, egentlig at vinden nå har vi nordavind, og når vi skal kjøre på lørdag, så er det meldt lite vind. Sånn at det blir ikke så mye bølger som i fjor, for i fjor kom sjøen fra jævlig mange kanter. Det var ikke bare så mange kanter. Så jeg tror det i år at vi er egentlig bedre forberedt og skal kose oss her i år. Og det er egentlig det som er med HTB og det som er her, og det som de ligger opp med, hvor strukturert alt er på stell, det er faktisk fascinerende. Så jeg ser frem til denne helgen.